jeg heter Elisabeth, og jeg en av lærerne her på Bibelskolen Substans på 6. året. Jeg underviser en god del bibelfag og menighetsfag, og jeg elsker å se mennesker få vokse og utvikle seg gjennom et bibelskoleår. I tillegg så jeg en av pastorene i Saltbergen, hvor jeg sammen med en gjeng med skikkelig fine folk, blant annet jobber med hvordan vi kan forme og utvikle gudstjenestene våre. Når jeg var 18 år, så dro jeg til Australia for å gå på bibelskole, og da er et av de beste valgene jeg har tatt. Jeg fikk blant annet være en del av et miljø, både på bibelskolen, men også i den kirken jeg var en del av, med folk rundt meg som heide på meg og trodde på meg, og som lærte meg masse om Jesus. Og da ble det kjempeviktig for meg for å ta valg for mitt liv og hva retning jeg skulle gå i. Jeg tror på sånne miljøer hvor vi kan heie hverandre fram, lære hverandre mer om Jesus og vokse sammen. Og jeg gleder meg til å være en del av å skape et sånt miljø for deg som skal gå på Bibelskolen Substans til høsten. For jeg tror virkelig på det vi sier når vi sier ett år på bibelskole, et liv med substans.